Kvelastøyen vi eier 100 år gammel, og hun er vært overkjent og kjøtt 30 år. Men i dag var lov av planen, annar augusteren som strandet i Odøye i Sundalanden, var i dag drygen nyen av planen av kvelastøyen vi eier. Men alt var ikke til vilt der. Fylt ikke noe vel vi. Det var en idé om hva skjelger for kveldastøyene vi øyer. Et er at augustor vil drie ned av planen, det er jo selvsagt, men... Augustoren vil gi deg i rusjonen og nekra deg er og gjøre, og tog var nøy ut av sida hål og han, annars er han skratt ned av seg selv, alt ånd, alt årsaker av råte. Vi spoler nå togene til beint etter middag og idé. Det är inte att säga akkurat vad den vi är, men det är mellan 20, kanske 20 tons alltså, och det är en äggväkt och så byter han så fast han i planen till han kommer upp, och, men det är Jack, alltså, han kom upp späckligt. Ja. Det är vi avkostnaden kom så oerst av, och det är värre för kväll att stöna vi äger, så rikar vi spölen ut det, inte. Vi tar fram på en av en om att få rika spel till, men det är värre att stå till det. Tøy var det nesten her lastbilen kom, men nå må vi så færre omhokse om hisser spølene som vi slutter 18-4 akkon, etter det er nere planen nesten om Tesla færre genka ennå for fremtiden. Bjarni, du vil øyne ikke ta seg om synene tjøys ned, om man sa om det var en hann eller om det var en hånd. Yeah. Og nå stander vi til. Er hette synen? Ja, hette synen av sperm, eller august, ja. Er synen, hun grått av noe alle tøy? Nei, det er en tilpassning til et løy vi har noen her, og du måtte bruke minst mulig orske å svømme. Det er veldig opraktisk at jeg har haft sinene hengende uten noe. Det er veldig en stor vannmålstand, eller målstøv i sjånen, så at sinene og kvelde blir trekt inn i bokholdene. Tennene er her. Ja, det er jo totalt der. Nei, jeg er ikke kommet så lenge. Det er 22, tverfen er 22, 44. Du sier til ham, men altså, her er unger tennene i måneden. Nei, han har jo bare tennene i undermåneden. Ja. Hvor er det? Nei, det er bare maten han er. Han tar en høggeslokk, så tar han og klamser underkjaften opp her, og så høver han fatt og gjennom. Hvis du tar den her kvelden her, så heter det tungan, og tungan er en tannkveld i Ritsch, og ellers står han tøytning. Altså, han tar høggeslokk og helter den fast, og så fører han atter i velen til og svølter han. Det är jag och er är en förfärdlig snacker. Vad är det? Jo, det är luft som kommer ur kujtchen. Så det är en sån gering som är ur kujtchen och så kommer det fram till en välent. Det är en syndra tröst då och det är helt naturligt att du är över dig jag att det kommer rått och då är det en tröst. Ja. Men det är tröst, det tar vi det av och det går tömma bokhållna. Så. Kvällaren han, ja, som man plejer säga, exploderar i. Vi vet att det är att störst kvällar är brosten vi har ena fyrt. Det var ens fortalt man det, men nej, jag vet inte vad man skulle ha fyra gånger på. Men vi tar inte så fyra gånger så att det var inte folk fyra. Och vi tar inte späckligen och så brastant läntan.